Jeg heter da Jonas Holten, og jeg skal hjelpe deg med å få et like fint liv som meg. Først og fremst skal jeg vise deg noen øvelser for å komme i bedre form. Men først og fremst vil du varme opp. Det er lurt å varme opp, for da hindrer du strekk og skader. Og det kan også øke din motivasjon i treningslivet. Du varmer opp kroppen til å gjøre deg mer mottakelig til treningsøkter du har lyst til å fortsette med. Nå skal jeg vise dere øvelser for hver en kroppsdel i kroppen. Men den øvelsen trener de ihjel flere muskler på samme tid. På denne øvelsen trener du legger, lår og rumpe. I denne øvelsen trener du rumpe og lår. Denne øvelsen trener du mage. I denne øvelsen trener du mage, biceps og rygg. I denne øvelsen trener du rumpe og rygg. I denne øvelsen trener du bryst, triceps og biceps. Og for dem som ikke er like sterk som meg da, kan du ta den enklere versjonen som er det her, med knærne inn på bakken. Som avslutning er yoga en effektiv måte. Jeg skal vise dere nå hvordan den går inn ned ei bru. Nei, det her får jeg faen ikke til! Nå skal jeg vise slik som vanlige folk gjør i stand uttegnsøvelser. Som du ser nå, så tegner jeg framsiden av lår. Du tar den øvelsen i 45 sekunder for at det skal ha en effekt. Med denne øvelsen så tegner du tricepsen. På denne øvelsen tegner du leggen. Her øvelsen tegner vi magen. Du må presse magen godt ned på flata for at det skal virke. I denne øvelsen tegner du rygg. I denne øvelsen tegner du ræv. Men for å opprettholde god form er det viktig å spise riktig. For å få et kosthold spesialsydd til deg, så kan du godt kontakte fastlegen din og få hjelp med det. Men nå skal jeg komme med noen få hjelpfulle tips som kan hjelpe deg i hverdagen. Hvis du fordobler inntaket av grønnsaker, frukt og bær, så er du på god vei til en mer aktiv fremtid. Du bør også velge kokt og bakt potet i stedet for pommes frites. Fordi at pommes frites inneholder mye mer salt og fett, og det er ikke bra for deg. Grove korn og brødvarer er også mye bedre enn den loffen du får kjøpt på Rema 1000 for 10 kroner. Spis gjerne mer frisk, både som middag og pålegg. Da får du i deg mye D-vitamin, A-vitamin, B12-vitamin, selen, jod og mye omega-3 som hjelper kroppen å holde seg frisk. Og du opprettholder et godt immunforsvar. Velg magre kjøtt- og meieriprodukt for å forhindre for mye inntak av fett.
Kutt gjerne ned inntaket av sukker, og da tenker jeg gjerne på det brus og lotteriet du har på lørdagskveldene. Disse varene inneholder mye unødvendig sukker som kroppen ikke har godt av, og den trenger det heller ikke. Husk å være forsiktig med å spise for mye salt, fordi det som skjer når du spiser for mye salt, er at kroppen begynner å samle opp væske, og du vil bli veldig tørst samtidig, og kroppen vil skille mindre væske og holde det mer inne i kroppen, og det vil da føre til et økt blodtrykk. Shalabais! I stedet for å ta heisen, kan du ta trappene. I stedet for å kjøre bil, kan du gå. Eller sykle. Om du fæl måned til tipsene mine, er du allerede på vei til å få et fint liv. Men om du ikke er fæl tipsene mine, og fortsetter å ete all den svinmaten på Mækkern, Hva skjer da? da vil du etter hvert ha stor risiko for å utvikle forskjellige sykdommer, for eksempel karius, anemi, matallergi og fedme, diabetes type 2, kreft, hjerte- og karsykdommer, spiseforstyrrelse og fibermangelssykdommer. Du kan også bli overvektig, få høyt blodtrykk og høyt kolesterol. Men om du derimot fæl tipser, vil det vise til mer overskudd i hverdagen din. Du vil med en gang føle deg mer våken og mer uthvilt. Livet blir fort forlenget hvis du bytter ut bjarneburgeren med en grønnsakssupp. Jeg vil bare si takk. Jeg håper de tet det her inni dere, den indre sjela de har. Og at de fæl treningstipsene mine, uttøyingsøvelser og kosthold er viktig. Snakkes.